Hallo Sogn. Da Lerum Cup 2024 historie, og jeg står her med Terje Teigen, salgs- og marknadssjef i Sogndal fotball. Hvordan vil du oppsummere årets Lerum Cup? Så langt så setter vi bare at vi er gode minner til helgi. Det har vært en fantastisk arrangement. Dette er noe vi gleder oss til kort år. Vi hadde fint vær, vi hadde veldig masse folk, og stort sett gikk alt som det skulle. Hvor mange lag var det som var med på årets cup? Totalt så var det over 330 lag. Det var vel på med 334, og så ble det litt justeringer på slutten. Så det var all time high. Hvor mange besøkene dere i Sogndal denne helgen? Ja, vi rekna vel en 4500 spillere, sånn at hvis du tar med da foreldre og trenere og de som er rundt, så blir det vel fort en godt over 10.000 som er fordelt da på Sogndal og bygdene rundt da. Så det er enorme tall. Og alt gikk smertefritt, eller? Ja, nå er han akkurat landet egentlig etter disse dagene, og vi har noe litt evaluering på noen ting, ja. Det er klart vi fikk en Obos-ligakamp opp i cupen også, som ga oss litt utfordringer med trafikken. Så det, ja. Noe skal evalueres og rettes på, og noe vil vi se hva vi kan gjøre bedre neste år, ja. Men som du sier, Obos-liga midt i cupen, det betyr mye folk på tribunen også. Så klart, det var jo en magisk stemning her. Vi hadde jo juniorsvingen med, jeg vet ikke søren hvor mange det var, men det var helt fantastisk å se, og de sprang på banen her. Og Sognekraft-tribunen var jo stappende full, sant? Så det er klart at de tre poengene er nå også viktige oppi dette her, og det er klart når du får så mange folk, så er jo da med på å hjelpe laget til å dra i landseier nå, kanskje da. Og så var det en endring fra i fjor. Finalen i år gikk på mandag og ikke søndag. Ja, det har litt med skoleavslutning å gjøre. Det er jo, i år sluttet skolen på fredag, sånn at da fikk vi komme i gangkjøring på lørdag, og så ble finalen på mandag. Så det har vi vært inne i mødlo før også, og det har fungert fint. Det har vi gjort. Ja. Hvordan var det kampene ble avviklet? I hovedsak så bruker vi det store anlegget vårt inn på Hafslo, i Tymoaden. Og så gikk det kamper på Kåle, det gikk kamper i Storhallen vår, det gikk kamper her på campus. Kaupanger jobber jo nå med å bygge hall, sånn at det har vært litt mindre kamper der, fordi at det har teket litt av banen. Og vi har også vært i Gepne, sånn at det har spredt ganske bra rundt her i nærområdet. Hvordan er samarbeidet med Hafslo, Bjørn og Kaupanger på dette arrangementet? Du, det er helt unikt, vil jeg si. Det er den kraften i klubbene rundt er vi helt avhengig av for å klare å arrangere dette her. Og ha de med oss, og den viljen og den engasjementet de har å vise oss og samarbeide rundt et eget turnering, det er alfa og omega. Absolutt. Hvor viktig er denne turneringen for både Sogndal og bygden rundt? Det skjer jo mye utenom fotballen, slik som i Sogndal sentrum, der blant annet Tivoli. Du, denne turneringen er veldig viktig for oss. Det er klart at det er viktig inntektskilde, først og fremst. Det er å stå og ha med de klubbene rundt som er med å arrangere, og den kraften i de klubbene, så er dette her bare det er en helt fantastisk opplevelse. I tillegg til at all engasjement og alt det legger igjen i området her, og alt, du kan si, butikker, ja, alle dreier litt nytte av det da. Det er ikke bare Sogndal fotball som sitter igjen med økonomi og gode opplevelser. Her er det regionen som virkelig
får dra nytte av en sånn turnering. Hvor tid er det dette blir arrangert i 2025? Du, i 2025 blir datoen, da er det innsikt på fredag igjen, og så er det kamper lørdag, søndag og mandag, 21. til 23. juni. Så vi har allerede sleget på bryteren og begynt å annonsere ut til at de må holde av helgi og komme til Saftbygd og besøke oss igjen. Men da oppfordrer vi alle om å melde seg på og finne veien til Sogndal i juni 2025. Og jeg takker for praten, salgs- og markedsjef i Sogndal Fotball, Terje Teigen. Tusen takk for det. Jeg håper at mange kommer inn. Vi tror i hvert fall at de fleste er fornøyde med turneringen, og at de har lyst til å møte opp igjen. Får inntrykk av det.